Hva det du driver med, Jonas? Har du ikke hørt sirene fra en brannbil, politibil eller ambulanse noen gang da? Jo da, det har jeg jo mange ganger. Det er så stilig! Ja, det er stilig å høre på, ja. Men man begynner jo alltid å tenke på hva som kan ha skjedd da. Ja, vi stopper jo opp og kikker oss rundt når vi hører en sirene. Er det en brannbil liksom? Eller er det en politibil man hører? Jeg hører ikke forskjellene. En brannbil forteller oss at det brenner et sted, eller at noen er i fare og trenger hjelp. En politibil varsler om at noen har gjort noe galt, og at politiet må skynde seg frem for å hjelpe noen eller stoppe de som har gjort noe ulovlig. En ambulanse forteller oss at noen er skadet eller syke og trenger hjelp for å komme seg til sykehuset. Tør du å være en sirene, Mathilde? Hva mener du, Jonas? En som sier fra, høyt og tydelig når noe er galt, og skynder seg fram for å hjelpe. Jeg mener ikke at vi skal begynne å ule og lage sirenelyder, altså. Ja, jeg prøver jo å hjelpe der jeg kan hjelpe. Gud vil jo at vi skal være som en redningsbil. Hæ? Mener Gud at vi skal gå rundt og ule? Ok. Babu, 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 babu. Jonas da, jeg tror ikke det er akkurat det han mener, altså. Jeg tror han mener at vi skal hjelpe hverandre. Det er jo det en redningsbil gjør når den er ferdig med å ule. Gud vil at vi skal være den første til å trå til når noen trenger hjelp og når noe er galt. Mathilde, det synes jeg du er flink til. Jeg er sikker på at du kommer til å redde meg hvis jeg havner i trøbbel en gang. Og jeg skal redde deg. Det kan du være helt sikker på. Garantert. Tør du å være en sirene?